har løft, eller vil du gå opp som han gjør? Jeg må se. Han litt høyere. Det er viktig at når du har løftet, at det går til sides etterpå. Med en gang du har løftet. Helt ut av bildet. Litt lenger videre. Kom igjen! Åh, fy faen, ass. Ugh.